Olainer System har gjennomført store renoveringsprosjekter i verneverdige bygninger. Bankpalass i nybarokk stil, bygget for den norske sentralbanken i perioden 1915-1921. I dag en fredet bygning i det historiske Oslo. Den 100 år gamle bygningen gjennomgår en omfattende innvendig fornying. 18 000 kvadratmeter skal bevares, samtidig som bygningen skal bli funksjonell for nye 100 år. Olainer System har fått oppdraget med å kartlegge rørinstallasjonene og gjennomføre rørfornying med minimal bygningsmessig inngripen. Historiske bygninger må behandles med omtanke og respekt. Arkitekturen skal overleveres til neste generasjon. Medarbeiderne i Olainer System kan håndtere denne typen ekstremt krevende prosjekter. Oppdraget starter med å kartlegge rørenes alder og tilstand. En rørinspeksjon gir oss svaret på dette. Aktuelle tilkomststeder for rørfornying må også vurderes. Olainer System skreddersyr det gamle rørnettet med foringer spesialtilpasset hvert eneste strekk i bygningen. Rør fornyes i trange sjakter og hulrom, der mange ben og dimensjonsoverganger er helt normalt. Olainer System har kunnskap, produkter og metoder for bærekraftig fornyelse av rør i verneverdige bygninger.